Vallewood er et særskilt prosjekt i utviklingen på Valle. Vallewood er et utadrettet bygg med et spesielt program. Det skal gi noe tilbake til byen, og gi brukeren en opplevelse når det kommer til Valle. Tre og massivt tre er jo en fornybar ressurs som gir miljømessige bygg. Og det er viktig for oss i NCC å hele tiden prøve å pushe grensene på hva bransjen gjør. Og vi tror at tre og tre overflater gir noe tilbake til brukeren som er unikt i et kontorbygg. Treoverflater er levende, det er en kjent materiale, og det har også egenskaper i forhold til inneklima. Massivt tre-prosjektet er jo paret med arkitektur fra Lund og Slotto, som gir noen fantastiske lysinnslipp. Det er veldig høye himlingshøyder, som gjør at du, når du står inne i bygget, vil oppleve lys og tre og utsyn og en nærhet til omgivelsene. Når du kommer til Valle opp innspurten, så ser du en allé, og så ser du et trebygg med en trefasade som er helt fantastisk. Du ser også at det er lys i vinduene, særlig i de nederste etasjene hvor det er en restaurant, hvor det er mulighet til å kunne spise, det er mulighet til å kunne handle, og det er aktivitet rundt området.